Frivillig sektor gjør en stor innsats i det helsefremmende og forebyggende arbeid her i kommunen. Troms Arbeiderparti har gladfestet at vi ønsker å videreutvikle dette samarbeidet og inngå forpliktende og gjensidige avtaler mellom organisasjoner og institusjoner som for eksempel Kirkens Bymisjon, Fontenehuset, Café X, Virkelig og alle andre ideelle aktører som gjør en stor innsats i dette arbeidet. Vi trenger frivilligheten på vårt parti for å få til ting som i utgangspunktet kommunen ikke vil klare gjennom sine budsjetter. Men da må vi sørge for at vi har en frivillighet som er i stand til å gjøre de her oppgavene. Det ønsker Troms Arbeiderparti å jobbe for.